står her med Erik Bakke, Sogndal-trener. Du har nettopp spilt kamp mot Sandnes Ulf. Hva syns du om kampen? Svak første omgang, følte jeg. Spesielt god. Mye mer godkjent enn noen gang. Så vi gir oss en klatre opp en lang bakke når vi gir deg noen skåring der. Det blir tøft, og da føler jeg at vi går litt på selvtilliten. Det er slutt å kjøre selv litt med mye forpasninger og mye brudd. Så det var så vi skal egentlig ta med oss 1-0 til pause, tror jeg. Og så gir vi veldig mye gjennom å bytte, legge om litt. Og da føler jeg at vi er mer oss selv og vi trøkket i og ingenting å tape. Og en god avslutning på kampen. Så godkjent andre gang og tenker med oss poeng på en dag der det ikke alt fungerte. Obos-ligaen er jo i gang nå. Hvordan kjennes det på en måte for å spille om poeng? Jeg tror det er godt for guttene for den første kampen hun har gjort nå. Så er vi litt frustrerte for at vi ikke greier å prestere bedre og levere bedre kamp for folk som kommer på Oslo-ligaen i dag. Det er bare å beklage, men i det innstillingen de viser og hvordan vi jobber oss inn i kampen, så tror jeg det blir godt å komme i gang. Nå er vi ferdig med å ha fått et poeng, nå er vi i gang, et poeng på tabellen, og så ser vi frem mot Ulkisa, så skal vi vise bedre, skal vi bli bedre og bedre utover når vi får jobbe. Som sagt, så har det vært en dårlig veke med mange folk som har vært vekke. Det var mye småskader, så vi har ikke fått jobbe godt nok inn mot den kampen, og da tykte jeg vi så godt, det kladde på sånn. Så nå må vi få folk opp og gå denne veka her, sånn at vi blir enda mer kompakt og ser bedre ut nå når vi møter Ulkisa. Det var i grunnen, så takk skal du ha, så får du lykke til videre. Takk for det.